Vi er på golf. Det er meningen man skal skyte og prøve å skyte i flagget. Inkludering Norge er en frivillig organisasjon. Vi skaper en trygg arena hvor mennesker med flerkulturell bakgrunn får mulighet til å lære nye ferdigheter, og slik at de kan bidra i det sosiale med sin bakgrunn. Vi har fokus på personlig utvikling, mental trening, vi bruker golf og teater som verktøy. Vi søkte penger hos Sparebankstiftelsen DNB, så fikk vi innvilgelse, heldigvis. Jeg har vært flyktning, jeg har vært innvandrer. Det er viktig at vi lærer bokmål, det er viktig at vi får jobb, men det er mye annet enn det. Nyansene i humør, også kulturelle koder, måten vi kommuniserer, kunnskap om norsk natur, lokal tilhørighet. Det som er spennende med golf er at du jobber mot bestemt mål. I golfen så har vi regel, vi spiller ballen hvor den ligger. Samme som livet, vi skal ikke finne snarveier, vi skal ikke jukse, vi skal ta livet som den er. Vi kan leke med venner, og så kan vi spille litt golf og sentre til hverandre. Og spise baffer. Søknadprosessen var bra. Jeg var så heldig som fikk mulighet til å presentere prosjektet mitt til Sparebankstiftelsen DNB. Etter det så fikk jeg veiledning til å skrive søknad. Sparebankstiftelsen DNB har gitt oss en mulighet til å skalere. Så selvfølgelig, det har vært en game changer. Beste banen ligger der, så da er det bare å droppe der og spille videre.